Hei, hei. Bente her. Nå skal vi gå i gang med et prosjekt i kunst og håndverk som tar for seg lesing, skriving og regning i nettopp dette faget. Jeg har hentet opplegget fra UDIR, men har valgt å lage instruksjonsvideoer som gjør at du kan spole frem og tilbake så mange ganger du vil, for å se om igjen det du synes er vanskelig å huske, eller hvis det er noe du ikke får til ved første forsøk. Jeg kommer til å vise deg skisseblokka mi, hvordan du skal overføre mønstret til stoff, hvordan du skal organisere broderiramme og trådene dine, og også hvordan du skal sy forskjellige sømmer, blant annet attersting og et par varianter av plattsøm. Og så må vi ta vare på tingene våre, så du får en pose som du kan ha alt oppi, sånn at ikke noe blir borte mens vi holder på. Og kanskje blir det en utstilling til slutt.